og hjertelig velkommen tilbake til en splitter ny video her på min kanal. I dag er det tid for enda en vlogg. Jeg har nesten begynt å bli en daily vlogger. Så tommel opp denne videoen her hvis du vil at jeg skal seriøst vlogge nesten hele tiden. Så vet jeg det at dere vil ha flere vlogger. Jeg skal egentlig ingenting, men jeg er så lei av Norge og Norge sine butikker at jeg har bestemt meg for å shoppe litt online av andre mennesker. Jeg har lyst på et par nye vesker, fordi jeg er lei av å bruke det samme hele tiden. Derfor så har jeg sjekket litt på Finn og på Tice og sånne ting om etter vesker da, merkevesker. For eksempel litt Chanel, litt Prada, litt Gucci og sånne ting. I Norge for eksempel så har man jo ikke butikken Chanel og liksom ja. Så jeg tenker at hvorfor ikke bare kjøpe det av noen andre som selger det? Da er det jo både billigere, fordi disse veskene er jo svindyre. En Chanel-veske koster jo liksom 50 000 kroner. Det er det jeg skal i dag. Jeg skal møte noen av disse damene som jeg har snakket med og se på disse veskene. Kanskje kjøpe. Vi får se om jeg kommer hjem med noen vesker i kveld. Da blir det i hvert fall uansett en haul. Så det kan jo bli veldig spennende. Jeg skal straks nå reise for å hente bilen på jobben til mamma, fordi jeg får lov til å låne bilen hennes igjen. I dag er det onsdag den 15. mai, så det er 2 dager igjen. Og jeg har enda ikke funnet ut av hva jeg skal ha på meg, men det kan dere kanskje hjelpe meg med litt senere i denne videoen, så kan jeg vise dere noen kjoler, og så kan dere stemme i kommentarfeltet. Jeg tenker da å legge ut denne videoen her i morgen, så jeg skal redigere denne i kveld. Så i morgen er det 17. mai, så jeg håper alle får en nydelig dag, og gratulerer med dagen som kommer. Før vi går videre i denne videoen her, så hadde jeg satt så utrolig stor pris på om du abonnerte på kanalen min. Det kan du gjøre under her. Husk også å trykke på bjella ved siden av abonner-knappen for å bli en del av VIP-squaden min her på YouTube. Da får du varsler hver gang jeg legger ut video, og det vil du absolutt ikke gå glipp av. Som dere ser, så har jo jeg ikke noe sminke på meg nå. Jeg har kun vipper og litt selvbrudning i ansiktet. Men jeg tenker å vise dere hvordan jeg sminker meg bare helt, helt naturlig. Så bruker jeg en vanlig concealer og bare tar det under øynene, fordi jeg sliter jo litt med pose under øynene, som dere ser. Og hvis det er noen ekstra steder i ansiktet jeg har lyst til å bare dekke litt ekstra til, så gjør jeg det nå med denne concealeren. Beautyblender! En slik børste, bare med gammelt pudder på. Jeg tar ikke på noe nytt pudder. Og bare går over her jeg tok concealer for å bare duse det litt ut. Og for å sette det bare litt bedre på plass, så er det på tide med litt farge i ansiktet. Så da bruker jeg bare et solpudder og tar det der jeg vanligvis da tar det. Og så bytter jeg kost til en litt mindre kost, bare for å ta i skinnbeina her, for å få litt definisjon. Går jeg inn med litt blush, bare for å få litt mer liv i ansiktet. Så det tar jeg bare her og i skinnene. Og når jeg har litt sånn dårlig tid og skal bare sminke meg naturlig, sånn som jeg skal nå, så bruker jeg kun en brynsgelé fra Anastasia med litt farge i, så jeg slipper å liksom tegne. Og sist, men ikke minst, highlighter. Selvfølgelig setting spray. Da har jeg fått på meg et outfit. Of course, buksen som jeg seriøst alltid har på meg. Genser som har glidelås her. Den her er så fin og digg å ha på seg. Og Gucci-beltet. Jeg kommer til å linke den her genseren og buksa i infoboksen under her. Men nå går vi og tar bussen til jobben til mamma. Så da sitter jeg i bilen, og jeg tenkte å bare kjøre hjem en liten tur nå, fordi jeg skal ikke møte noen igjen før klokken 2, og nå er klokken 12. Så jeg skal spise litt, og så skal vi ut igjen og se på den første veska. Jeg fikk også en telefon fra en som heter Sebastian, som er en jeg jobber litt med. Jeg har et samarbeid med noe som heter Swip, som er sånne elektriske sparkesykler. Og jeg er nødt til å ta noen bilder med noen sånne sykler i dag. Så det skal vi også gjøre.
på Majorstuen klokka to. Han sa også at jeg skulle få med meg en sånn elektrisk sparkesykkel hjem. Så det er jo enda mer perfekt. Jeg gleder meg så mye. Jeg skal stå så mye på elektrisk sparkesykkel. Så hvis ikke du enda har lastet ned den appen hvor du kan leie sparkesykler overalt i Oslo, så kan du gjøre det. Den heter Swip. Og det er helt genialt, folkens. This is Sebastian! Woo! Swip! Ja! Swip and swap! Look at this, how nice! Ja, første bilde, hvor tenker du nå? Men solen er der, så... Se der, for eksempel. Med pink in background. Ja. Der er... Wee! Jeg elsker energi. Det er sånn, jeg vil møte deg hver morgen, for da får jeg energi! Han her vant gulleruten. Ja! Hvor kult er ikke det? Du er best! Ok, nå har jeg faktisk kjøpt min første, ikke første veske, men min første veske for dagen. Vi er kvalme mennesker. Det renner ut. Penga bare kommer inn og kommer ut igjen, holdt jeg på å se. Det er jo det penger er til. I kveld skal jeg faktisk se på to vesker til. Jeg kommer også til å vise dere denne vesken jeg kjøpte nå, og de andre som jeg kanskje skal kjøpe etterpå. Så det er bare å følge med på videoen. Klokken er nå 3, og jeg skal være hjemme noen timer nå. Nå tenkte jeg faktisk å prøve litt kjoler. Fordi, som jeg sa i sted, så vet jeg enda ikke hva jeg skal ha på meg på 17. mai, og jeg trenger derfor deres hjelp. Så får dere kommentere i kommentarfeltet hvilken kjole du synes var finest. Ok, så her er kjolealternativ nummer 1. I kommentarfeltet hvilken kjole du synes jeg skal ha på meg på 17. mai. Nummer 1, 2, 3, 4 eller 5 eller 6. Jeg skal faktisk legge ut en story. Nå en jobbstory. Dere kan jo se hvordan jeg gjør det behind the scenes. Ja, det kan jeg jo si her også. Hvis du nå laster ned Swip og legger inn for eksempel 100 kroner der før 17. mai, så får du det dobbelte. Så hvis du legger inn 500 kroner på den appen, så får du da 1000 kroner på den appen. Og nå skal jeg da dele det her på stories. Det tar flere forsøk og sånn. Hallo dere, nå tenkte jeg å dele noe sykt kult med dere. Som dere vet så jobber jeg med Swip, de elektriske sparkesyklene. Nå tenkte jeg å dele noe sykt, sykt kult med dere, så hør her. Nei. Hei, babes! Nå tenkte jeg å dele en sykt kul nyhet med dere. Og som dere vet, så jobber jo jeg sammen med Swip, de elektriske sparkesyklene. Og hvis du laster ned appen nå og bestiller... Som dere vet, så jobber jeg med Swip, de elektriske sparkesyklene, den appen. Og de lanserer i morgen, men hvis du laster ned appen nå og legger inn for eksempel 100 kroner i den appen, så får du 200 kroner. Nei. Som dere vet, så jobber jeg med Swip, de elektriske sparkesyklene. Men... Som dere vet, så jobber jeg med Swip, de elektriske sparkesyklene, som lanseres i morgen. Men hvis du laster ned appen nå og bestiller penger inn på den appen før 17. mai, så får du da det dobbelte av det du legger inn. Så hvis du legger inn 500 kroner, så får du da 1000 kroner inn på den appen. Hvis du legger inn 100 kroner, så får du 200 kroner. Så jeg anbefaler deg til å sjekke ut det nå, så swipe opp for link.
Jeg tenker å dra og kjøpe meg noe mat på butikken nå, fordi jeg har nesten ingenting her hjemme. Og så tenkte jeg bare å minne dere kjapt på at det fortsatt går an å kjøpe klokken min. Den kan du bestille på nettsiden Norwegian Time. Jeg kan linke det i infoboksen. Jeg skal se på de to andre veskene nå. Og jeg er så spent. Det er en Chanel-veske, og så er det en Prada-veske. Og den vesken jeg kjøpte i stad, det er Louis Vuitton. Så jeg velger å kjøpe alle tre veskene. Da har jeg brukt masse penger i dag. Alle disse veskene til sammen er jo verdt nesten 100 000 kroner. Så hvis jeg kjøper de, så det er godt gjort. Husk å se hele videoen for å finne ut av hvilke vesker jeg kjøper. Da skal jeg vise alle sammen. Altså, salat er faktisk noe av det beste jeg vet. Så da vet dere det om meg. Mm. Ja, ja, hva er det dere skal på 17. mai da? Legg gjerne igjen en kommentar i kommentarfeltet og fortell meg hva du skal. Jeg kommer sikkert til å få sykt mange spørsmål om hvorfor jeg ikke har bunad, eller om jeg har bunad i det hele tatt. Og svaret på det er nei, jeg har ikke bunad, og jeg vet egentlig ikke hvorfor jeg ikke har bunad. Jeg synes det er dritfint, men jeg har liksom aldri skaffet meg det. Jeg vet ikke helt hvorfor heller. Inne i butikken i stad, herregud, jeg er så dum. Da hadde jeg en bringebærboks som jeg også skulle kjøpe, men og så stelte jeg meg i kassa med liksom bringebæren og alt, og så mistet jeg bringebæren på gulvet. Så den åpnet seg og bare splasjet overalt. Så det er grunnen til at jeg ikke har bringebær. Jeg skulle egentlig ha bringebær. Ja, ja. Ellers så skjer ikke så veldig mye i livet mitt, egentlig. Eller jo, det gjør det, men det er ikke ting jeg kan fortelle dere. Men nei, samme gamle. Har ingen venner. Kanskje jeg skal ringe en venn. Skal vi ringe Nelly og se hva hun gjør? Nelly, hvis du ser det her, i går så sa du at du skulle ringe meg og så si at vi skulle finne på noe, men det gjorde du ikke. Så nå ringer vi Nelly og så kjefter vi på henne. Og så spør vi hva hun gjør. Velkommen til mobilsvar fra Telenor. Ok! Nå kjøpte jeg meg en ny veske. Jeg kjøpte meg en Chanel-veske. I'm crying! Jeg skal vise deg etterpå, men nå skal jeg gå og se på en Prada-veske. Hva er det jeg driver med? Jeg er så teit. Hva søren, folkens? Jeg har akkurat kjøpt meg tre designer-vesker. Når det skal sies, så har jeg vært veldig flink å spare i det siste. Jeg har liksom alltid hatt lyst på litt flere vesker, men jeg har alltid bare tenkt at jeg ikke gidder å kjøpe det. Så nå bare kjørte jeg på en dag. Tre fluer i en smekk. Dette er jo også vesker som er lett å selge igjen. Hvis det skulle være krise, eller hvis jeg ikke vil ha en veske lenger, så er det jo bare å selge den igjen. Ok, folkens, da tenkte jeg å vise dere alle veskene jeg har kjøpt meg. Vi starter med den billigste, så går vi oppover til den dyreste. Jeg trengte en stor veske som jeg har plass til Mac'en og sånt i, så derfor kjøpte jeg en slik en. Og så kjøpte jeg en veske fra Prada. Den er rød. Oh my freaking god. Se hvor søt. Den er perfekt størrelse. Skal jeg kanskje bruke på 17. mai. Og så dere, sist, men absolutt ikke minst, Chanel-vesken. Jeg ville ha en Chanel-veske, ok? Den er så fin. Veldig sånn klassisk og fin, men det var det jeg ville ha. Jeg har jo en Gucci-veske som er litt mindre enn det her. Så det at den er litt større enn Gucci-veska, det er perfekt. Kommenter gjerne under hva dere syns om veskene, og om jeg har vært dum og kjøpt de, eller om det var bra investering. Men nå tenkte jeg å begynne å redigere vloggen, fordi jeg må bli ferdig med den i kveld. Fordi i morgen tidlig så skal jeg til legen, fordi jeg skal være med på... Nå holdt jeg på å fortelle en hemmelighet. Som jeg ikke kan si, da får jeg ikke lov til å være med lenger. Men jeg må i hvert fall til legen i morgen tidlig, bare for å sjekke at alt er ok med kroppen min. Fordi den bransjen her er veldig irriterende, I know. Jeg håper dere likte denne vloggen her. Husk å kommentere hvilken kjole som er finest, hvilken veske dere likte. Må dere ikke glemme å abonnere på kanalen min. Husk å trykke på bjella ved siden av abonner-knappen for å bli en del av VIP. Og så prates vi i neste video som kommer veldig, veldig snart. Ha det!